300 kilo. Bare det løsner det, en prestasjon. Ja da! Det er bra, Ola! Stram det opp! Stram det opp, Ola! Det er bra! Det er bra! Ser du linje herfra, nå må du kjempe! Stå imot nå, ikke sett ned! Kom over! Kom helt over! Kom igjen! Helt over! Der ja! Det var 300 kilo, nå er det bare 450 kilo igjen. Han har tatt det. Om du djupt går deg langsett. Sky fremover nå. Ja da! Det er en grunn til at du gjør det i dag, Ola. Det er bra! Det er første flippet hun har gjort. Kom igjen, Ola. Make us proud. Kom igjen, sky på, sky på! Ja da! Kom igjen, sky på! Ikke gi opp, nå må du jukke opp. Det er bra. Det er to flipp. Det er ett igjen. Kom igjen, Ola. Det er det siste du skal gjøre nå på konkurransen. Alt du har igjen! Alt du har igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kipp på alt som er igjen! Kipp igjen nå! Ja!